Velkommen til Østfoldmuseenes julekalender. I dag den 7. desember, og vi skal se en film om Elingård, Herregård og juleforberedelsene ute på Herregården, og hvordan de foregikk i gamle dager. Fru Birgitte Kristine Kass var en av 1700-tallets fargerike kvinneskikkelser. Hun en sen representant for den gamle norske adel, og var kjent som en stolt og myndig frue på Elingård Herregård i Onsøy. Det nå litt over 250 år siden hun døde, men ute på Herregården det fortsatt store juleforberedelser. Nå for tiden det Fredrikstad Museum og tjenestepiker fra Manstad skole som står for disse. Her en film som viser hvordan noe av arbeidet går for seg på Herregården. Dette Birgitte. Hun var husfrue på Elingård på 1700-tallet. Gjerne kalt General Birte. Hun skal ha vært nøye med former og etikette, og hadde stålkontroll over hus og hjem. Dette Birgitte i dagene før jul. Juleforberedelsene var nemlig ingen spøk. Selveste Herregårdens gode navn og rykte sto på spill. Alt måtte være på stell. Ja, Birgitte, hvordan tror du Fredrikstad Museum håndterer det å forberede Herregården din til jul? Dette hendene til Solveig, som i mange år har hatt hovedjobben med å gjøre Herregården klar til jul. Det mye som skal gjøres, og Solveig starter tidlig med forberedelsene. Elingårds historie strekker seg langt tilbake, og det mange familier og generasjoner som har feiret julen sin her. Fredrikstad Museum overtok Elingård i 1994, og har feiret jul på Herregården i en årrekke. For å få til dette trengs det god hjelp fra mange. Akkurat som Birgitte og husfruer før og etter henne trengte det. Og bygdefolket rundt Herregården blir trukket veksler på, også i dag. Elingård har hatt en rekke husmannsplasser og leilendingsgårder under seg. Folkene her hadde arbeidsplikt på gården, og i jula var det mye å gjøre. Disse jentene fra Manstad skole bor hverken på husmannsplasser eller har arbeidsplikt på Herregården, men like fullt hjelper de til med å pynte treet. De pynter det slik det ble gjort i 1840-årene, den gang familien Wedel Jarlsberg eide Elingård. Treet blir pyntet med silkesløyfer, evighetsblomster plukket i hagen og tørket, perlekjeder og små papirkurver med julegodter. Denne skikken med å trekke et tre inn i stua og pynte det, startet man så sent som på 1800-tallet med i Norge. Jentene fra Manstad skole de blir trukket ut ved loddtrekning, og de har ulike arbeidsoppgaver på Elingård. Jeg heter Nina. Jeg var en av de 6 jentene fra Manstad skole som var med og var stuepike på Elingården. Vi pynta juletre. Da pynta vi med pakker på juletre og hang dem der i stedet for å ha dem under juletre, for det gjorde dem i gamle dager. Og så hadde vi dem fletta kurver og kurver med godteri. Hvert år så det en sånn samling på Elingård ved jul, hvor det åpent hus for alle, og man kan gå og se overalt i huset og få godteri, og det julenisse der og alt sånt. Presten til stede denne dagen, og ikke minst også selveste nissen der. Men nissen han en jypling i forhold til julegeita, som fantes i folks bevissthet lenge før både nissen og juletreet. Vi har vår egen som stilles ut på Elingård. Den gammel, og vi må ta godt vare på den. Nå, Birgitte, du var kanskje ikke med på å gå julebok, men hva sier du til alt dette? Fredrikstad Museum har jo inntatt Herregården din, og selv om det ikke jul som i gamle dager, synes du det virker greit? Vi håper det.
Ja, det var litt om julen på Ellingård Herregård. Fru Birgitte så jo... Hun så jo faktisk litt bli ut der på slutten også. Har du lyst til å oppleve jul på Herregården? På Ellingård Herregård så søndag den 9. desember klokken 12-16 den rette tidspunktet. Kanskje du også får se fru Birgitte? Det går jo rykter om at hun går igjen der ute.